Da skal vi flytte oss til, jeg vil jo si Vardekampen, men jeg har lært av Ninga at det er Valkampen. Det er et spennmannslag fra Øyer, har sin musikalske leder som heter Inger Jørstad. De skal, ja, vær så god. Og nå ser vi vel den store variasjonen i lagstradisjonen i vårt miljø. Kjempesvære lag, og noen som er litt færre. Disse skal spille en reinlender som heter Sommerkvelvet Moxa, etter en Hans E. Nymo. Og nummer to er en masurka som heter Jubilanten, og den er laget av Erik Jørstad Dahl, og det er bassisten i laget. Lykke til og vær så god.